ta litt ansvar for meg selv. Det kan bygge seg veldig opp her i Vartasfjorden. Går det når det er sønn og vind i morgen. En båt til 8000. Vi seiler 150 naut. Markus peiler kursen. Sa ingenting til fattan, for han synes det var flaut. Tobias har ikke peiling, Han har aldri vært med på seiling. men se på kar nu. Han har overlevd helt til bu. Og Aksel han ble med, Han var den kløppeste matrosen. og for å hente båten ned, Så dro de tre av sted til Fosen. Ja, vi må klare oss uten Markus. Han er med i en elitefregatta Ja. på Østlandet. Altså konsekvensen av det er jo at du er forfremmet til skipper. Ja, kaptein. Jeg er forfremmet til Du er styrmann styrmann. og slask. Bestefar Kjell hadde stor tro på at vi klarte oss uten Markus. Han har advart oss ganske imot alle farer som lurer der ute, at vi skal ikke drikke alkohol, og vi skal ikke ta sjanser. Og han sa vi må være i Volda innen lørdag kveld. Så sa han i dag til at vi ikke må det, fordi det skal være storm lørdag kveld. Sånn. Nå skal vi seile den veien. Ser du, hvis du ser på flagget bak deg, så står det ut 90 grader fra båten. Som betyr at egentlig så kan seilet stå nesten 90 grader ut også. Hiv alle seil! Jeg har blitt med Tobias Torsvik ombord i seilbåten hans, som han har kjøpt sammen med 2 andre medelever på journalist. Det har vært en bratt læringskurve. Jeg var helt grønn når jeg kjøpte båten, men så fikk jeg heldigvis god hjelp fra mine 2 medelever. Nå sitter du rett og slett ved roret og seiler båten. Beskriv den følelsen. Det er en helt nydelig følelse å bare suse av gårde. Det går så fort at jeg rekker nesten ikke å få med meg noe av det fine landskapet rundt meg. Jeg vil si seiling er hobbyen min. Kan man ha noe som hobby som man aldri har gjort før? Åja, alle må jo begynne et sted. Exhibit A. Forrige uke hadde jeg alle seilt før. Nå har jeg hatt i hvert fall 3 døgn i båt. Jeg overlevde helt fra Bekstad til Bug. Så nå har jeg litt erfaring og litt fartstid i båt. Der er kaptein. Captain Morgan. Der borte har vi Island. Og der er Ålesund. Planen akkurat nå er å vente i Ålesund over lørdagen. Så det skal blåse ganske mye. Det skal det for så vidt gjøre helt frem til vi skal være fremme i Volda på mandag. Skal klassekameratene våre og hele Volda ta oss imot med stor fest nede på kaia. Så vi må være der. Men det skal blåse ganske mye i løpet av helgen. Det er et vindu på søndag. Vi satser på å dra da. Veldig fin by. Koselig, fine bygg. Liker meg her. Hva ville du anbefalt at du gjør da? Med tanke på vinden som skal være i helgen, eller stormen? Jeg vet det kan bygge seg opp her. Det kan bygge seg veldig opp her i Vartasfjorden. Går det når det er sønn og vind i morgen. Så jeg tror jeg ville anbefalt å gå rundt sånn, og så ned sånn. Men går du her, så er dette her som en sånn sluk, som gjør at bølgene blir bare større og større til lengre kommer hit. Så jeg ville gått rundt sånn.
Hvilken pub skal vi på nå? Det er sånn Irish coffee bar. Og så, Aksel, hvor skal vi etter vi har vært på Døtten Elde? Da skal vi på et nytt skummelt fancy sted i Ålesund, som heter Bacchus. Spennende. Nå er vi på en bar i Ålesund. Ja, vi går god på den. Han tror at Aksel og meg er politikonstabler som er ute etter å ta han. Vi prøver å overbevise om at vi ikke er det, men han tror ikke på oss. Fordi det er meldt storm. Nå er det litt røft natt i Ålesund, men vi er begge to. Spennende. Dette kan være vår siste tur. Mest sannsynlig blir det det. Nei, det blir det. Vi er tilbake i Ålesund. Det lå tett med byger utenfor Flå. Nei, vet du. Flø? Jeg vet ikke hva det heter, men det var en svær storm. Farlig storm. Det var mye regn i hvert fall. God dag! Hallais! Det var ikke en nydelig båt? Fantastisk! Det her var litt sykt da. Eller... Hallais! For å besøke dere? Ja. Det er gjerne for dere liksom. Jeg trodde du skulle liksom bli litt sånn hyggeligere etter da du fått i deg mat. Ja, det tar litt sånn, vet du. Fordi det er jo skrevet i stein. Aksel, du skal danse, og det er du jo god på. Markus tar med fyrverkeri, og Tobias skal ha slam om seilkunnskap. Så det blir rett og slett, Tobias, det blir din eksamen. Ja. Det var ganske krappe bølger når vi kom ut fra Ålesund. Ja. Det var vel snitt på 4-5 meter, var det? Ja, kanskje 3. Kanskje 3. Kilometer igjen. Og det er de 5 tetteste kilometer.
fergen, lade mobiler, ta en kopp kaffe, gå på do, og så ta fergen tilbake. So close, yet so far. Masse vind, masse bølger. Det kommer til å ta litt tid, men i morgen er vi 3 stykker. Hallais, hallei, oi, så fin. Dagen tar han vil skrive. Ja. Der skal vi. Det er så kort. Du kan se det. Kan nesten ta på det. Ja. Du klarer vel kanskje å kaste en stein på. Uno, dos, tres. Goma. Deilig og varmt i dag, da. Det er det. Kjør. Begynner å nærme seg noe, men Og du kan få min gamle kone når jeg dør. Ja, du kan få min gamle kone når jeg dør. For i himmelens korridorer er ikke plass til horer. Ja, du kan få min gamle kone når jeg dør.